Hei, vi skal gå gjennom V75-løpene fra Bjerke på tirsdag, og vi skal begynne med den første avdelingen, hvor vi har en solid favoritt i Tangenborg. Er det slik at den vinner igjen? Det kan fort gjøre. Tangenborg, som kanskje nå er landets beste kalverprosess når Ola Rakeles har lagt skoene på hylla. Slik så ut på forhus sist, dundret til tet og har god kontroll til slutt. Hagelimp går på utsida, det er BB Terje T som sitter ryggen. Men jeg er ikke helt sikker på at Tangenborg klarer å holde seks Stumnefyr ute på startsida. Stumnefyr har blitt utrolig raskt den første biten, og skulle Stumnefyr klare å ta seg forbi, så kan dette bli mer åpent enn det ser ut på kryssene akkurat nå, for Tangenborg er en kjempestor favoritt, men å gå på utsiden av Stumnefyr, det trenger ikke bli så enkelt. Så skal jeg spille, så blir det hestene 5 og 6. Todin i brukbar form har et fint startspor, kan jo selvfølgelig få et veldig fint løp herfra, men som sagt, ut fra prosentsatsen akkurat nå, så synes jeg 6 Stumnefyr er litt interessant, men Tangenborg har jo selvfølgelig den beste muligheten. Spennende det. Prøv på en lås i første da. Vi går til den neste avdelingen. Vi skal ikke se på noe klipp her der, fordi stallansatte ganske klar favoritt fra innersporet her, Gyldenjoker med Kristina Kjenner. Ja, og Gyldenjoker har vært god, tatt to strake seire nå, er ganske rask fra start, så skulle hun klare å kjøre trav og holde teten, så har hun selvfølgelig en bra mulighet. Men to Ask Titan, flott form på den. Samme gjelder nummer 7, Grude Odin. 9 Pavetore i bra form og har en god kusk, så vil jeg vel ikke helt avskrive Elleve Trollsterk Odin. Eller hvis den funker, så tåler den å gjøre veldig mye jobb underveis. 5 Langelandsgnisten er en god del bedre enn det raden viser. Så et litt åpent løp i V75-2. Ok, en del hester må på, en del nevnt der. I den tredje avdelingen så er det et vrient løp, kanskje på forhånd å spå. Vi får se disse hestene i oppvarmingen. Det kan være greit for for eksempel 2 Fashion on the Hill kommer med, ja, hva slags karakterbok fra USA? Ikke all verden, har jo ikke tjent ei krone omtrent. Det har gått 11, men det gjør jo omtrent alle der uansett. Det er jo en bror til Marsego, så det er jo fin stamme i hestet, men har jo ikke vist noen ting så langt, men antageligvis er det nesten godt forberedt. Første gang ut for Frode Hamre. Jeg tror også at 4 Lancelot BR er klar for oppgaven. Det er en hest som Magnus Eien Gundersen eier selv, og det skal visstnok være en veldig lovende fireåring som sleit litt gjennom fjoråret, kanskje med litt sykdommer liksom mange av Gundersen-hestene. Men når de hestene kommer til start, så er de alltid klare. Trangt spor på begge, da. 2 og 4. Men normalt sett, ut fra stammer og hvilke trenere som har de hestene her, så skal det vel normalt sett holde med 2 og 4. Selv måtte Striking Eagle ha vist litt, og det er veldig fin stamme på nummer 7, Tirna Vici, og den er også et bra startspor, men jeg tror jeg står på 2 og 4. Ok, voltestart da. Legg merke til det. Kan bli spennende å se Fashion on the Hill sikkert i en prøvestart tidligere på dagen. Vi går til den fjerde avdelingen. Her er det et løp hvor 2640 meter er grunndistansen. Vi har en hest alene på strek, 4 på 20 meter og resten på 40 meter tillegg. Hvordan skal man komme seg gjennom det løpet her? Ved å bruke mange hester. Jeg synes Odd Viking var litt sånn småtam sist, etter å ha levert en veldig fint løp gangen før. Kan jo selvfølgelig lede til løpet veldig lenge. Bold Hill Drummer 4, den der har fordelt lang distanse. Dalen opp på den, involvert i en hjuldekk ned siste langsida sist, og det tror jeg hesten røyk seieren på. 2 Sesena Tomali kom tilbake etter lang pause og vant på direkten sist, og så er det gode hester bak der som 9 Jonathan Bank AB, 10 STS Tribut har fått løp i kroppen, 7 Cocktail Gun ME pleier å gjøre gode løp, så en del vinnerkandidater. Ok, femte avdeling. Kalblodshester i grunnlagsfordel for hopper, men det har ikke tjent så mye penger. Noen av disse her, hvordan ser du for deg det løpet her? Det er per nå 4 Komnesloma som er favoritt foran 12 Rapparger, som vi jo vet kan mye. Ja, 4 Komnesloma synes jeg bør ha en bra mulighet i dette løpet her. Det har gjort mange fine løper på luten og utvikler seg stadig og har et veldig bra løp på papiret. 12 Rapparger er kapabel. Usikker, tok 3 strake seire. Sist så ble det galopp og disk. Per Bette Kalst tilbake i sulken, som kjenner hesten godt. Mer enn god nok hvis han skulle gå i trav. 9 Komnesprinsessa er bra hvis hun går i trav. Tenk seg redd opp på den. 1 Brevikvira gikk ganske bra sist, men jeg synes det er en helt riktig favoritt, og muligens en alternativ banker i 4 Komneslomma. Ja. Sprekt i et løp hvor mange spiller flere av hestene. Vi merker oss det, altså Komnesloma. Så til de to siste avdelingene. Her har vi noen klipp også, Anders, å kikke på. Den sjette avdelingen, hvem skal vi se på her?
Vi skal se på nummer 9, Double Copy, et Tom Lund-oppdrett som man har brukt mye tid på å få den riktige kombinasjonen på, men dessverre så har det vært mye trøbbel med hesten. Kom tilbake etter 5 års pause sist og gjorde sine saker bra, gå 16 blank og nærmer seg Botnas Jaguar til slutt. Det var vel egentlig aldri seiersfallet, men det var et veldig fint løp av Double Copy, og vet jo fra tidligere når hesten var ung at det var en veldig lovende hest, men har vært borte i mange år, men løpet sist veldig positivt og har et riktig løp på papiret. Det er vel nummer 4 Panso som er den verste imot. Den står jo i et framspor. Dream de Champ er heller ikke borte. 6 Papina BR i veldig fin form. Kasper BR har rotet litt på sluttet, men det er jo en kapabel kar. Quicksilver Tile nummer 10, den satt i tet og ble tatt ned sist. Så det er et fint løp dette her, men objektet slik det står akkurat nå på prosentene, synes jeg at den i Double Copy er. Spennende det. Det er nesten veldig gode hester på farten da, i den siste avdelingen. Toto Molins løp, hvor Stole Show må finne seg i å bli veldig klar favoritt. Det må nok. Han avla sin årsdebut på Momergen sist, og han synes han gjorde et bra løp. Han gikk utvendig for Really Lavec og står på bra. Det gikk styggfort ned i oppløpet, så det var ikke så lett å hente inn de lengdene han tapte gjennom den siste svingen. Men en flott årsdebut av Solo Show, som har et riktig løp på papiret, sporer selvfølgelig litt langt ut. Men jeg synes Solo Show var veldig kjapp når han står litt langt ute på vingen. Så her blir det vel garantert offensiv satsning fra Lars-Hanvar Kolle. Kommer nummer 3, Jackson Abilitet, så er veien åpen mot og få kunne overta, men det kan jo fort være at det 4 Gigantin Valley mellom der, og jeg vet ikke helt hva Gunnar Østevold har tenkt å velge på med den, men den har jo hatt litt pause, så er det mulig at også blir ryggløpet på den, og da kan vi 6 Solder Show fort sitte tidlig til et, men skuen havner utenpå, så har den jo også en bra sjanse. Han er såpass god, og Solder Show var jo Norges beste gjennom hele fjordsesongen. Ja, hvordan ender vi opp da med disse spaltene? Hvem blir den beste bankeren, sånn som du ser det denne tirsdagen? Det blir Solo Show i finalen. Mm. Kommer til å ta med Stumnefyr ved siden av Tangenborg i V75-1, og jeg har veldig god tro på nummer 9 Double Copy i V75-6. Fint! Takk for din vurdering, Anders. Vi er på lufta. God tid før V75 må leveres inn på tirsdag, for den må inn klokken 19:00. Lykke til med spillet.